保持 holde 保持 holde 保持 holde 保持 holde 邀请 invitere 邀请 invitere 邀请 invitere 邀请 invitere 习惯 tilpasset 习惯 tilpasset 习惯 tilpasset 习惯 tilpasset 森林 skog 森林 skog 森林 skog 森林 skog 飞行 flygning 飞行 flygning 飞行 flygning 飞行 flygning 座位 sete 座位 sete 座位 sete 座位 sete 队长 kaptein 队长 kaptein 队长 kaptein 队长 kaptein 延迟 utsette 延迟 utsette 延迟 utsette 延迟 utsette 系 feste 系 feste 系 feste 系 feste 塔 torn 塔 torn 塔 torn 塔 torn 保持 holde 保持 holde 邀请 invitere 邀请 invitere 习惯 tilpasset 习惯 tilpasset 森林 skog 森林 skog 飞行 flygning 飞行 flygning 座位 sete 座位 sete 队长 kaptein 队长 kaptein 延迟 utsette 延迟 utsette 系 feste 系 feste 塔 torn 塔 torn 远 langt 远 langt 远 langt 远 langt 离开 reise 离开 reise 离开 reise 离开 reise 项目 punkt 项目 punkt 项目 punkt 项目 punkt 希望 skulle ønske 希望 skulle ønske 希望 skulle ønske
希望 skulle ønske 门 port 门 port 门 port 门 port 国外 i utlandet 国外 i utlandet 国外 i utlandet 国外 i utlandet 飞机 fly 飞机 fly 飞机 fly 飞机 fly 板 bord 板 bord 板 bord 板 bord 借 bunnet 借 bunnet 借 bunnet 借 bunnet la krydret la krydret la krydret la krydret yuan langt yuan langt 离开 reise 离开 reise 项目 punkt 项目 punkt 希望 skulle ønske 希望 skulle ønske 门 port 门 port 国外 i utlandet 国外 i utlandet 飞机 fly 飞机 fly 板 bord 板 bord 借 bunnet 借 bunnet la krydret la krydret 外国人 utlending 外国人 utlending 外国人 utlending 外国人 utlending 自由 frihet 自由 frihet 自由 frihet 自由 frihet 距离 avstand 距离 avstand 距离 avstand 距离 avstand 建设者 bygger 建设者 bygger 建设者 bygger 建设者 bygger 压抑 trykke 压抑 trykke 压抑 trykke 压抑 trykke 无处 ingen steder 无处 ingen steder 无处 ingen steder 无处 ingen steder 保存 lagre 保存 lagre 保存 lagre 保存 lagre 带 belte 带 belte
Dai. Belte. Dai. Belte. Lagi. Søppel. Lagi. Søppel. Lagi. Søppel. Lagi. Søppel. Huishou. Resirkulere. Huishou. Resirkulere. Huishou. Resirkulere. Huishou. Resirkulere. Waigoren. Utlending. Waigoren. Utlending. Ziyou. Frihet. Ziyou. Frihet. Juli. Avstand. Juli. Avstand. Gjensøtje. Bygger. Gjensøtje. Bygger. Jægi. Trykke. Jægi. Trykke. Wuchu. Ingen steder. Wuchu. Ingen steder. Bacun. Lagre. Bacun. Lagre. Dai. Belte. Dai. Belte. Lagi. Søppel. Lagi. Søppel. Huishou. Resirkulere. Huishou. Resirkulere. Duanyu. Uttrykk. Duanyu. Uttrykk. Duanyu. Uttrykk. Duanyu. Uttrykk. Yushi. Badrom. Yushi. Badrom. Yushi. Badrom. Yushi. Badrom. Jie. Låne. Jie. Låne. Jie. Låne. Jie. Låne. Lingdao. Leder. Lingdao. Leder. Lingdao. Leder. Lingdao. Leder. Daiti. I stedet. Daiti. I stedet. Daiti. I stedet. Daiti. I stedet. Baifen. Prosent. Baifen. Prosent. Baifen. Prosent. Baifen. Prosent. Shua. Børste. Shua. Børste. Shua. Børste. Shua. Børste. Ning. Heller. Ning. Heller. Ning. Heller. Ning. Heller. Dong. Østlig. Dong. Østlig. Dong. Østlig. Dong. Østlig. Shenshi. Herre. Shenshi. Herre. Shenshi. Herre. Shenshi. Herre. Duanyu. Uttrykk. Duanyu. Uttrykk. Yushi. Badrom. Yushi. Badrom. Jie. Låne.
借。låne。领导。leder。领导。leder。代替。i stedet。代替。i stedet。百分。prosent。百分。prosent。刷。børste。刷。børste。拧。heller。拧。heller。东。østlig。东。østlig。绅士。herre。绅士。herre。愉快。hyggelig。愉快。hyggelig。愉快。hyggelig。愉快。hyggelig。航空公司。flyselskap。航空公司。flyselskap。航空公司。flyselskap。航空公司。flyselskap。单程。en vei。单程。en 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 vei。应有。grunn。应有。grunn。应有。grunn。应有。grunn。龙头。springen。龙头。springen。龙头。springen。龙头。springen。期望。forvente。期望。forvente。期望。forvente。期望。forvente。巨大。enorm。巨大。enorm。巨大。enorm。巨大。enorm。有声有色。imponerende。有声有色。imponerende。有声有色。imponerende。有声有色。imponerende。冰。kyst。冰。kyst。冰。kyst。冰。kyst。也不。ingen。也不。ingen。也不。ingen。也不。ingen。愉快。hyggelig。愉快。hyggelig。航空公司。flyselskap。航空公司。flyselskap。单程。en vei。单程。en vei。应有。grunn。应有。grunn。龙头。springen。龙头。springen。期望。forvente。期望。forvente。巨大。enorm。巨大。enorm。有声有色。imponerende。有声有色。imponerende。冰。kyst。冰。kyst。也不。ingen。也不。ingen。
草 gräs 草 gräs 草 gräs 草 gräs 海洋 hav 海洋 hav 海洋 hav 海洋 hav 羊 sau 羊 sau 羊 sau 羊 sau 日历 kalender 日历 kalender 日历 kalender 日历 kalender 旅馆 hotel 旅馆 hotel 旅馆 hotel 旅馆 hotel 神 gud 神 gud 神 gud 神 gud 重用 bruke om igjen 重用 bruke om igjen 重用 bruke om igjen 重用 bruke om igjen 奇迹 lure på 奇迹 lure på 奇迹 lure på 奇迹 lure på 故障 feil 故障 feil 故障 feil 故障 feil 友谊 vennskap 友谊 vennskap 友谊 vennskap 友谊 vennskap 草 gress 草 gress 海洋 hav 海洋 hav 羊 sau 羊 sau 日历 kalender 日历 kalender 旅馆 hotel 旅馆 hotel 神 Gud 神 Gud 重用 bruke om igjen 重用 bruke om igjen 奇迹 lure på 奇迹 lure på 故障 feil 故障 feil 友谊 vennskap 友谊 vennskap 礼品 gave 礼品 gave 礼品 gave 礼品 gave 功夫 anstrengelse 功夫 anstrengelse 功夫 anstrengelse 功夫 anstrengelse 诚实 ærlighet 诚实 ærlighet 诚实 ærlighet 诚实 ærlighet 宝藏 skatt 宝藏 skatt 宝藏 skatt
宝藏 skatt 麻烦 trouble 麻烦 trouble 麻烦 trouble 麻烦 trouble 吹 blåse 吹 blåse 吹 blåse 吹 blåse 敲 slå 敲 slå 敲 slå 敲 slå 灵魂 sjel 灵魂 sjel 灵魂 sjel 灵魂 sjel 烦乱 urolig 烦乱 urolig 烦乱 urolig 烦乱 urolig 原谅 tilgi 原谅 tilgi 原谅 tilgi 原谅 tilgi 礼品 gave 礼品 gave 功夫 anstrengelse 功夫 anstrengelse 诚实 ærlighet 诚实 ærlighet 宝藏 skatt 宝藏 skatt 麻烦 trouble 麻烦 trouble 吹 blåse 吹 blåse 敲 slå 敲 slå 灵魂 sjel 灵魂 sjel 烦乱 urolig 烦乱 urolig 原谅 tilgi 原谅 tilgi 心 hjerte 心 hjerte 心 hjerte 心 hjerte 物 saken 物 saken 物 saken 物 saken 难以置信 utrolig 难以置信 utrolig 难以置信utrolig 难以置信 utrolig 人的 menneskelig 人的 menneskelig 人的 menneskelig 人的 menneskelig 区域 område 区域 område区域 område 区域 område 荒凉 øde 荒凉 øde 荒凉 øde 荒凉 øde 结果 resultat 结果resultat 结果 resultat 结果 resultat 填 fylle 填 fylle
甜 fylle 甜 fylle 安静 stillhet 安静 stillhet 安静 stillhet 安静 stillhet 谷 dal 谷 dal 谷 dal 谷 dal 心 hjerte 心 hjerte 物 saken 物 saken 难以置信 utrolig 难以置信 utrolig 人的 menneskelig 人的 menneskelig 区域 område 区域 område 荒凉 øde 荒凉 øde 结果 resultat 结果 resultat 田 fylle 田 fylle 安静 stillhet 安静 stillhet 谷 dal 谷 dal 语言 språk 语言 språk 语言 språk 语言 språk 仪表 måler 仪表 måler 仪表 måler 仪表 måler 放牧 gresset 放牧 gresset 放牧 gresset 放牧 gresset 假设 anta 假设 anta 假设 anta 假设 anta 英俊 check 英俊 check 英俊 check 英俊 check 我 fruktbar 我 fruktbar 我 fruktbar 我 fruktbar 因此 derfor 因此 derfor 因此 derfor 因此 derfor 假期 ferie 假期 ferie 假期 ferie 假期 ferie 组织 organisasjon 组织 organisasjon 组织 organisasjon 组织 organisasjon 伤害 skade 伤害 skade 伤害 skade 伤害 skade 语言 språk 语言 språk 仪表 måler 仪表 måler 放牧 gresset
放牧 gresset 假设 anta 假设 anta 英俊 kjekk 英俊 kjekk 我 fruktbar 我 fruktbar 因此 derfor 因此 derfor 假期 ferie 假期 ferie 组织 organisasjon 组织 organisasjon 伤害 skade 伤害 skade 整个 hel 整个 hel 整个 hel 整个 hel 跳 hoppe 跳 hoppe 跳 hoppe 跳 hoppe 技术 telle 技术 telle 技术 telle 技术 telle 罐 krukke 罐 krukke 罐 krukke 罐 krukke 防止 forhindre 防止 forhindre 防止 forhindre 防止 forhindre 定期 regelmessig 定期 regelmessig 定期 regelmessig 定期 regelmessig 镜子 speil 镜子 speil 镜子 speil 镜子 speil 培养 tog 培养 tog 培养 tog 培养 tog 半 hall 半 hall 半 hall 半 hall 战争 krig 战争 krig 战争 krig 战争 krig 整个 hel 整个 hel 跳 hoppe 跳 hoppe 技术 telle 技术 telle 罐 krukke 罐 krukke 防止 forhindre 防止 forhindre 定期 regelmessig 定期 regelmessig 镜子 speil 镜子 speil 培养 tog 培养 tog 半 hall 半 hall 战争 krig 战争 krig
25 美分硬币 fjerdedel 25 美分硬币 fjerdedel 25 美分硬币 fjerdedel 25 美分硬币 fjerdedel 结束 slutt 结束 slutt 结束 slutt 结束 slutt 对待 behandle 对待 behandle 对待 behandle 对待 behandle 相信 tro 相信 tro 相信 tro 相信 tro 鬼 spøkelse 鬼 spøkelse 鬼 spøkelse 鬼 spøkelse 特技 triks 特技 triks 特技 triks 特技 triks 收藏 investing 收藏 investing 收藏 investing 收藏 investing 庆祝 feire 庆祝 feire 庆祝 feire 庆祝 feire 以来 siden 以来 siden 以来 siden 以来 siden 样式 stil 样式 stil 样式 stil 样式 stil 25 美分硬币 fjerdedel 25 美分硬币 fjerdedel 结束 slutt 结束 slutt 对待 behandle 对待 behandle 相信 tro 相信 tro 鬼 spøkelse 鬼 spøkelse 特技 triks 特技 triks 收藏 investing 收藏 investing 庆祝 feire 庆祝 feire 以来 siden 以来 siden 样式 stil 样式 stil 传统 tradisjonell 传统 tradisjonell 传统 tradisjonell 传统 tradisjonell 发展 vekst 发展 vekst 发展 vekst 发展 vekst 祈祷 be 祈祷 be 祈祷 be 祈祷 be 西 vestlig 西 vestlig 西 vestlig
西 Vestlig 开始 Begynne 开始 Begynne 开始 Begynne 开始 Begynne 洪水 Oversvømmelse 洪水 Oversvømmelse 洪水 Oversvømmelse 洪水 Oversvømmelse 灾害 Katastrofe 灾害 Katastrofe 灾害 Katastrofe 灾害 Katastrofe 地震 Jordskjelv 地震 Jordskjelv 地震 Jordskjelv 地震 Jordskjelv 风 Vind 风 Vind 风 Vind 风 Vind 岩石 Stein 岩石 Stein 岩石 Stein 岩石 Stein 传统 Tradisjonell 传统 Tradisjonell 发展 Vekst 发展 Vekst 祈祷 B 祈祷 B 西 Vestlig 西 Vestlig 开始 Begynne 开始 Begynne 洪水 Oversvømmelse 洪水 Oversvømmelse 灾害 Katastrofe 灾害 Katastrofe 地震 Jordskjelv 地震 Jordskjelv 风 Vind 风 Vind 岩石 Stein 岩石 Stein 仍然 Fortsatt 仍然 Fortsatt 仍然 Fortsatt 仍然 Fortsatt 灰 Aske 灰 Aske 灰 Aske 灰 Aske 破坏 Ødelegge 破坏 Ødelegge 破坏 Ødelegge 破坏 Ødelegge 爆发 Bryte ut 爆发 Bryte ut 爆发 Bryte ut 爆发 Bryte ut 晚餐 Middag 晚餐 Middag 晚餐 Middag 晚餐 Middag 内 Innsiden 内 Innsiden 内 Innsiden 内 Innsiden 埋葬 Begrave 埋葬 Begrave 埋葬 Begrave 埋葬 Begrave 除了 Unntatt 除了 Unntatt
除了 unntatt 除了 unntatt 电池 batteri 电池 batteri 电池 batteri 电池 batteri 慈善机构 veldedighet 慈善机构 veldedighet 慈善机构 veldedighet 慈善机构 veldedighet 仍然 fortsatt 仍然 fortsatt 灰 aske 灰 aske 破坏 ødelegge 破坏 ødelegge 爆发 bryte ut 爆发 bryte ut 晚餐 middag 晚餐 middag 内 innsiden 内 innsiden 埋葬 begrave 埋葬 begrave 除了 unntatt 除了 unntatt 电池 batteri 电池 batteri 慈善机构 veldedighet 慈善机构 veldedighet 完成 fullstendig 完成 fullstendig 完成 fullstendig 完成 fullstendig 未来 framtid 未来 framtid 未来 framtid 未来 framtid 累 trett 累 trett 累 trett 累 trett 中央 central 中央 central 中央 central 中央 central 驾驶 kjøre 驾驶 kjøre 驾驶 kjøre 驾驶 kjøre 赶 føle 赶 føle 赶 føle 赶 føle 速度 hastighet 速度 hastighet 速度 hastighet 速度 hastighet 推 tryck 推 tryck 推 tryck 推 tryck 校验 kryss av 校验 kryss av 校验 kryss av 校验 kryss av 成本 koste 成本 koste 成本 koste 成本 koste 完成 fullstendig 完成 fullstendig 未来 framtid 未来 framtid 累 trett
Lei. Trett. Zhongyang. Sentral. Zhongyang. Sentral. Jiaxi. Kjøre. Jiaxi. Kjøre. Gan. Føle. Gan. Føle. Sudu. Hastighet. Sudu. Hastighet. Tøy. Trykk. Tøy. Trykk. Jiaoyan. Kryss av. Jiaoyan. Kryss av. Chengben. Koste. Chengben. Koste. Chibang. Vinge. Chibang. Vinge. Chibang. Vinge. Chibang. Vinge. Gongzi. Betale. Gongzi. Betale. Gongzi. Betale. Gongzi. Betale. Shiji. Århundre. Shiji. Århundre. Shiji. Århundre. Shiji. Århundre. Fa'an. Handling. Fa'an. Handling. Fa'an. Handling. Fa'an. Handling. Zhenshi. Ekte. Zhenshi. Ekte. Zhenshi. Ekte. Zhenshi. Ekte. Shijie. Verden. Shijie. Verden. Shijie. Verden. Shijie. Verden. Shi. Gjøre. Shi. Gjøre. Shi. Gjøre. Shi. Gjøre. Qizhong. Blant. Qizhong. Blant. Qizhong. Blant. Qizhong. Blant. Gu. Eldgammel. Gu. Eldgammel. Gu. Eldgammel. Gu. Eldgammel. Qi. Maskin. Qi. Maskin. Qi. Maskin. Qi. Maskin. Chibang. Vinge. Chibang. Vinge. Gongzi. Betale. Gongzi. Betale. Shiji. Århundre. Shiji. Århundre. Fa'an. Handling. Fa'an. Handling. Zhenshi. Ekte. Zhenshi. Ekte. Shijie. Verden. Shijie. Verden. Shi. Gjøre. Shi. Gjøre. Qizhong. Blant. Qizhong. Blant. Gu. Eldgammel. Gu. Eldgammel. Qi. Maskin. Qi. Maskin.
测量 måle 测量 måle 测量 måle 测量 måle 神秘 mysterium 神秘 mysterium 神秘 mysterium 神秘 mysterium 简单 enkel 简单 enkel 简单 enkel 简单 enkel 墓 gravkammer 墓 gravkammer 墓 gravkammer 墓 gravkammer 工具 verktøy 工具 verktøy 工具 verktøy 工具 verktøy 有价值 verdifull 有价值 verdifull 有价值 verdifull 有价值 verdifull 砖 murstein 砖 murstein 砖 murstein 砖 murstein 皇帝 kaiser 皇帝 kaiser 皇帝 kaiser 皇帝 kaiser 交通 traffic 交通 traffic 交通 traffic 交通 traffic 按 trykk 按 trykk 按 trykk 按 trykk 测量 måle 测量 måle 神秘 mysterium 神秘 mysterium 简单 enkel 简单 enkel 墓 gravkammer 墓 gravkammer 工具 verktøy 工具 verktøy 有价值 verdifull 有价值 verdifull 砖 murstein 砖 murstein 皇帝 kaiser 皇帝 kaiser 交通 traffic 交通 traffic 按 trykk 按 trykk 笔友 breven 笔友 breven 笔友 breven 笔友 breven 喷射 jetfly 喷射 jetfly 喷射 jetfly 喷射 jetfly 网 mot 网 mot 网 mot 网 mot 金字塔 pyramide 金字塔 pyramide 金字塔 pyramide
金字塔 piramida 外 yttre 外 yttre 外 yttre 外 yttre 飞机场 flyplassen 飞机场 flyplassen 飞机场 flyplassen 飞机场 flyplassen 铺平 bane 铺平 bane 铺平 bane 铺平 bane 认真 alvor 认真 alvor 认真 alvor 认真 alvor 迎接 hilse på 迎接 hilse på 迎接 hilse på 迎接 hilse på 增加 øke 增加 øke 增加 øke 增加 øke 笔友 breven 笔友 breven 喷射 jetfly 喷射 jetfly 网 mot 网 mot 金字塔 pyramide 金字塔 pyramide 外 yttre 外 yttre 飞机场 flyplassen 飞机场 flyplassen 铺平 bane 铺平 bane 认真 alvor 认真 alvor 迎接 hilse på 迎接 hilse på 增加 øke 增加 øke 然而 ennå 然而 ennå 然而 ennå 然而 ennå 昂贵 dyrt 昂贵 dyrt 昂贵 dyrt 昂贵 dyrt 失败 mislykkes 失败 mislykkes 失败 mislykkes 失败 mislykkes 文化 kultur 文化 kultur 文化 kultur 文化 kultur 类似 lignende 类似 lignende 类似 lignende 类似 lignende 孤独 ensom 孤独 ensom 孤独 ensom 孤独 ensom 偷 stjäla 偷 stjäla 偷 stjäla 偷 stjäla 鸡 kylling 鸡 kylling
鸡 kylling 鸡 kylling 完善 perfect 完善 perfect 完善 perfect 完善 perfect 实现 in see 实现 in see 实现 in see 实现 in see 然而 ennå 然而 ennå 昂贵 dyrt 昂贵 dyrt 失败 mislykkes 失败 mislykkes 文化 kultur 文化 kultur 类似 lignende 类似 lignende 孤独 ensom 孤独 ensom 偷 stjele 偷 stjele 鸡 kylling 鸡 kylling 完善 perfect 完善 perfect 实现 in see 实现 in see 或 enten 或 enten 或 enten 或 enten 虽然 selv om 虽然 selv om 虽然 selv om 虽然 selv om B væpne B væpne B væpne B væpne 教练 trener 教练 trener 教练 trener 教练 trener 方向 retning 方向 retning 方向 retning 方向 retning 手术 operasjon 手术 operasjon 手术 operasjon 手术 operasjon 急 stang 急 stang 急 stang 急 stang 功率 makt 功率 makt 功率 makt 功率 makt 路线 rute 路线 rute 路线 rute 路线 rute 系列 serie 系列 serie 系列 serie 系列 serie 或 enten 或 enten 虽然 selv om 虽然 selv om B væpne
B. Væpne. 教练. Trener. 教练. Trener. 方向. Retning. 方向. Retning. 手术. Operasjon. 手术. Operasjon. 急. Stang. 急. Stang. 功率. Makt. 功率. Makt. 路线. Rute. 路线. Rute. 系列. Serie. 系列. Serie. 失去. Og tape. 失去. Og tape. 失去. Og tape. 失去. Og tape. 建议. Foreslå. 建议. Foreslå. 建议. Foreslå. 建议. Foreslå. 快活. God. 快活. God. 快活. God. 快活. God. 钻石. Diamant. 钻石. Diamant. 钻石. Diamant. 钻石. Diamant. 眨眼. Blinke. 眨眼. Blinke. 眨眼. Blinke. 眨眼. Blinke. 首脑. Toppmøte. 首脑. Toppmøte. 首脑. Toppmøte. 首脑. Toppmøte. 鼓. Tromme. 鼓. Tromme. 鼓. Tromme. 鼓. Tromme. 真. Virkelig. 真. Virkelig. 真. Virkelig. 真. Virkelig. 团圆. Gjenforening. 团圆. Gjenforening. 团圆. Gjenforening. 团圆. Gjenforening. 分离. Skille. 分离. Skille. 分离. Skille. 分离. Skille. 失去. Og tape. 失去. Og tape. 建议. Foreslå. 建议. Foreslå. 快活. God. 快活. God. 钻石. Diamant. 钻石. Diamant. 眨眼. Blinke. 眨眼. Blinke. 首脑. Toppmøte. 首脑. Toppmøte. 鼓. Tromme. 鼓. Tromme. 真. Virkelig. 真. Virkelig. 团圆. Gjenforening. 团圆. Gjenforening. 分离. Skille. 分离. Skille.
区别 forskjell 区别 forskjell 区别 forskjell 区别 forskjell 残废 funksjonshemmet 残废 funksjonshemmet 残废 funksjonshemmet 残废 funksjonshemmet 讲师 instruktør 讲师 instruktør 讲师 instruktør 讲师 instruktør 征服 erobre 征服 erobre 征服 erobre 征服 erobre 站 dyppe 站 dyppe 站 dyppe 站 dyppe 竹 bambus 竹 bambus 竹 bambus 竹 bambus 心爱 elskede 心爱 elskede 心爱 elskede 心爱 elskede 丑陋 stygg 丑陋 stygg 丑陋 stygg 丑陋 stygg 马 hest 马 hest 马 hest 马 hest 技术 teknologi 技术 teknologi 技术 teknologi 技术 teknologi 区别 forskjell 区别 forskjell 残废 funksjonshemmet 残废 funksjonshemmet 讲师 instruktør 讲师 instruktør 征服 erobre 征服 erobre 站 dyppe 站 dyppe 竹 bambus 竹 bambus 心爱 elskede 心爱 elskede 丑陋 stygg 丑陋 stygg 马 hest 马 hest 技术 teknologi 技术 teknologi 慢 langsom 慢 langsom 慢 langsom 慢 langsom 宽 bred 宽 bred 宽 bred 宽 bred 电话 telefon 电话 telefon 电话 telefon 电话 telefon 脑 hjerne 脑 hjerne 脑 hjerne
脑 hjärna 短 kort 短 kort 短 kort 短 kort 交换 utväxling 交换 utväxling 交换 utväxling 交换 utväxling 几乎不 näppe 几乎不 näppe 几乎不 näppe 几乎不 näppe 牵 leda 牵 leda 牵 leda 牵 leda 允许 tillåta 允许 tillåta 允许 tillåta 允许 tillåta 音乐家 musiker 音乐家 musiker 音乐家 musiker 音乐家 musiker 慢 långsam 慢 långsam 宽 bred 宽 bred 电话 telefon 电话 telefon 脑 hjärna 脑 hjärna 短 kort 短 kort 交换 utväxling 交换 utväxling 几乎不 näppe 几乎不 näppe 牵 leda 牵 leda 允许 tillåta 允许 tillåta 音乐家 musiker 音乐家 musiker 演出 utföra 演出 utföra 演出 utföra 演出 utföra 飞行员 pilot 飞行员 pilot 飞行员 pilot 飞行员 pilot 关心 omsorg 关心 omsorg 关心 omsorg 关心 omsorg 独立 selvständighet 独立 selvständighet 独立 selvständighet 独立 selvständighet 成为 bli till 成为 bli till 成为 bli till 成为 bli till 导体 dirigent 导体 dirigent 导体 dirigent 导体 dirigent 奖学金 fellesskap 奖学金 fellesskap 奖学金 fellesskap 奖学金 fellesskap 语音 stemme 语音 stemme
语音 stemme 语音 stemme 唱诗班 kor 唱诗班 kor 唱诗班 kor 唱诗班 kor 羞愧 skamfull 羞愧 skamfull 羞愧 skamfull 羞愧 skamfull 演出 utføre 演出 utføre 飞行员 pilot 飞行员 pilot 关心 omsorg 关心 omsorg 独立 selvstendighet 独立 selvstendighet 成为 bli til 成为 bli til 导体 dirigent 导体 dirigent 奖学金 fellesskap 奖学金 fellesskap 语音 stemme 语音 stemme 唱诗班 kor 唱诗班 kor 羞愧 skamfull 羞愧 skamfull 人群 publikum 人群 publikum 人群 publikum 人群 publikum 一分钱 øre 一分钱 øre 一分钱 øre 一分钱 øre 律师 advokat 律师 advokat 律师 advokat 律师 advokat 重 tung 重 tung 重 tung 重 tung 通讯 kommunikasjon 通讯 kommunikasjon 通讯 kommunikasjon 通讯 kommunikasjon 网站 nettsted 网站 nettsted 网站 nettsted 网站 nettsted 滑稽 komisk 滑稽 komisk 滑稽 komisk 滑稽 komisk 手提 bærbar 手提 bærbar 手提 bærbar 手提 bærbar 不重要的 trivial 不重要的 trivial 不重要的 trivial 不重要的 trivial 英里 mil 英里 mil 英里 mil 英里 mil 人群 publikum 人群 publikum 一分钱 øre 一分钱 øre 律师 advokat
律师 advokat 重 tung 重 tung 通讯 kommunikasjon 通讯 kommunikasjon 网站 nettsted 网站 nettsted 滑稽 komisk 滑稽 komisk 手提 bærbar 手提 bærbar 不重要的 trivial 不重要的 trivial 英里 mil 英里 mil 饮食 kosthold 饮食 kosthold 饮食 kosthold 饮食 kosthold 优秀 utmerket 优秀 utmerket 优秀 utmerket 优秀 utmerket 剧院 teater 剧院 teater 剧院 teater 剧院 teater 消失 forsvinne 消失 forsvinne 消失 forsvinne 消失 forsvinne 句子 setning 句子 setning 句子 setning 句子 setning 涂料 maling 涂料 maling 涂料 maling 涂料 maling 办公室 kontor 办公室 kontor 办公室 kontor 办公室 kontor 少数 få 少数 få 少数 få 少数 få 明信片 postkort 明信片 postkort 明信片 postkort 明信片 postkort 经验 erfaring 经验 erfaring 经验 erfaring 经验 erfaring 饮食 kosthold 饮食 kosthold 优秀 utmerket 优秀 utmerket 剧院 teater 剧院 teater 消失 forsvinne 消失 forsvinne 句子 setning 句子 setning 涂料 maling 涂料 maling 办公室 kontor 办公室 kontor 少数 få 少数 få 明信片 postkort 明信片 postkort 经验 erfaring 经验 erfaring
脏 skitten 脏 skitten 脏 skitten 脏 skitten 试图 utsikt 试图 utsikt 试图 utsikt 试图 utsikt 棕色 brun 棕色 brun 棕色 brun 棕色 brun 而 samtidig som 而 samtidig som 而 samtidig som 而 samtidig som 铅笔 blyant 铅笔 blyant 铅笔 blyant 铅笔 blyant 运动 bevegelse 运动 bevegelse 运动 bevegelse 运动 bevegelse 小说 skjønnlitteratur 小说 skjønnlitteratur 小说 skjønnlitteratur 小说 skjønnlitteratur 脂肪 fett 脂肪 fett 脂肪 fett 脂肪 fett 信封 convolut 信封 convolut 信封 convolut 信封 convolut 选择 velge 选择 velge 选择 velge 选择 velge 脏 skitten 脏 skitten 试图 utsikt 试图 utsikt 棕色 brun 棕色 brun 而 samtidig som 而 samtidig som 铅笔 blyant 铅笔 blyant 运动 bevegelse 运动 bevegelse 小说 skjønnlitteratur 小说 skjønnlitteratur 脂肪 fett 脂肪 fett 信封 convolut 信封 convolut 选择 velge 选择 velge 杂志 magasin 杂志 magasin 杂志 magasin 杂志 magasin 周期 syklus 周期 syklus 周期 syklus 周期 syklus 图书馆 bibliotek 图书馆 bibliotek 图书馆 bibliotek 图书馆 bibliotek 站 stasjon 站 stasjon 站 stasjon
站 Stasjon 上升 Stige 上升 Stige 上升 Stige 上升 Stige 形成 Schema 形成 Schema 形成 Schema 形成 Schema 原因 Årsaken 原因 Årsaken 原因 Årsaken 原因 Årsaken 云 Sky 云 Sky 云 Sky 云 Sky 当前 Nåværende 当前 Nåværende 当前 Nåværende 当前 Nåværende 南部的 Sør 南部的 Sør 南部的 Sør 南部的 Sør 杂志 Magasin 杂志 Magasin 周期 Syklus 周期 Syklus 图书馆 Bibliotek 图书馆 Bibliotek 站 Stasjon 站 Stasjon 上升 Stige 上升 Stige 形成 Schema 形成 Schema 原因 Årsaken 原因 Årsaken 云 Sky 云 Sky 当前 Nåværende 当前 Nåværende 南部的 Sør 南部的 Sør 言语 Tale 言语 Tale 言语 Tale 言语 Tale 好 Hyle 好 Hyle 好 Hyle 好 Hyle 大街 Alle 大街 Alle 大街 Alle 大街 Alle 国民 Nasjonal 国民 Nasjonal 国民 Nasjonal 国民 Nasjonal 宾语 Gjenstand 宾语 Gjenstand 宾语 Gjenstand 宾语 Gjenstand 古典 Klassisk 古典 Klassisk 古典 Klassisk 古典 Klassisk 约定 Avtale 约定 Avtale 约定 Avtale 约定 Avtale 地面 Bakke 地面 Bakke
地面 bakke 地面 bakke 特别 spesiell 特别 spesiell 特别 spesiell 特别 spesiell 平均 gjennomsnitt 平均 gjennomsnitt 平均 gjennomsnitt 平均 gjennomsnitt 言语 tale 言语 tale 好 hyle 好 hyle 大街 alle 大街 alle 国民 nasjonal 国民 nasjonal 宾语 gjenstand 宾语 gjenstand 古典 klassisk 古典 klassisk 约定 avtale 约定 avtale 地面 bakke 地面 bakke 特别 spesiell 特别 spesiell 平均 gjennomsnitt 平均 gjennomsnitt 温度 temperatur 温度 temperatur 温度 temperatur 温度 temperatur 污染 forurense 污染 forurense 污染 forurense 污染 forurense 报告 rapportere 报告 rapportere 报告 rapportere 报告 rapportere 冰 is 冰 is 冰 is 冰 is 融化 smelte 融化 smelte 融化 smelte 融化 smelte 快速 rask 快速 rask 快速 rask 快速 rask 雨 rain 雨 rain 雨 rain 雨 rain 下面 under 下面 under 下面 under 下面 under 烧伤 brenne 烧伤 brenne 烧伤 brenne 烧伤 brenne 气候 klima 气候 klima 气候 klima 气候 klima 温度 temperatur 温度 temperatur 污染 forurense 污染 forurense 报告 rapportere
报告 rapportera 冰 is 冰 is 融化 smelta 融化 smelta 快速 rask 快速 rask 雨 rain 雨 rain 下面 under 下面 under 烧伤 brenne 烧伤 brenne 气候 klima 气候 klima 影响 effect 影响 effect 影响 effect 影响 effect 水平 nivå 水平 nivå 水平 nivå 水平 nivå 生产 producera 生产 producera 生产 producera 生产 producera 低 love 低 love 低 love 低 love 难 vanskelig 难 vanskelig 难 vanskelig 难 vanskelig 严 langs 严 langs 严 langs 严 langs 钱包 lommebok 钱包 lommebok 钱包 lommebok 钱包 lommebok 罢工 strike 罢工 strike 罢工 strike 罢工 strike 决定 bestemme seg for 决定 bestemme seg for 决定 bestemme seg for 决定 bestemme seg for 课程 kurs 课程 kurs 课程 kurs 课程 kurs 影响 effect 影响 effect 水平 nivå 水平 nivå 生产 producera 生产 producera 低 love 低 love 难 vanskelig 难 vanskelig 严 langs 严 langs 钱包 lommebok 钱包 lommebok 罢工 strike 罢工 strike 决定 bestemme seg for 决定 bestemme seg for 课程 kurs 课程 kurs
船 båt 船 båt 船 båt 船 båt 海 hav 海 hav 海 hav 海 hav 睡着 sover 睡着 sover 睡着 sover 睡着 sover 上 på 上 på 上 på 上 på 木 tre 木 tre 木 tre 木 tre 下沉 synke 下沉 synke 下沉 synke 下沉 synke 潜水 stupe 潜水 stupe 潜水 stupe 潜水 stupe 银 sølv 银 sølv 银 sølv 银 sølv 能源 energi 能源 energi 能源 energi 能源 energi 资源 kilde 资源 kilde 资源 kilde 资源 kilde 船 båt 船 båt 海 hav 海 hav 睡着 sover 睡着 sover 上 på 上 på 木 tre 木 tre 下沉 synke 下沉 synke 潜水 stupe 潜水 stupe 银 sølv 银 sølv 能源 energi 能源 energi 资源 kilde 资源 kilde 仙女 fe 仙女 fe 仙女 fe 仙女 fe 故事 eventyr 故事 eventyr 故事 eventyr 故事 eventyr 所有者 eieren 所有者 eieren 所有者 eieren 所有者 eieren 运气 flux 运气 flux 运气 flux
运气 flux 奖 ore 奖 ore 奖 ore 奖 ore 行 rad 行 rad 行 rad 行 rad 妒忌 jalousy 妒忌 jalousy 妒忌 jalousy 妒忌 jalousy 北 nord 北 nord 北 nord 北 nord 灰色 grå 灰色 grå 灰色 grå 灰色 grå 现金 penger 现金 penger 现金 penger 现金 penger 仙女 fe 仙女 fe 故事 eventyr 故事 eventyr 所有者 eieren 所有者 eieren 运气 flux 运气 flux 奖 ore 奖 ore 行 rad 行 rad 妒忌 jalousy 妒忌 jalousy 北 nord 北 nord 灰色 grå 灰色 grå 现金 penger 现金 penger 链 kjede 链 kjede 链 kjede 链 kjede 事故 ulykke 事故 ulykke 事故 ulykke 事故 ulykke 返回 komme tilbake 返回 komme tilbake 返回 komme tilbake 返回 komme tilbake 作弊 jukse 作弊 jukse 作弊 jukse 作弊 jukse 法庭 domstol 法庭 domstol 法庭 domstol 法庭 domstol 心神 sin 心神 sin 心神 sin 心神 sin 发现 oppdage 发现 oppdage 发现 oppdage 发现 oppdage 说明 forklare 说明 forklare
说明 forklare 说明 forklare 科学 vitenskapelig 科学 vitenskapelig 科学 vitenskapelig 科学 vitenskapelig 实验 experiment 实验 experiment 实验 experiment 实验 experiment 练 kjede 练 kjede 事故 ulykke 事故 ulykke 返回 komme tilbake 返回 komme tilbake 作弊 jukse 作弊 jukse 法庭 domstol 法庭 domstol 心神 sin 心神 sin 发现 oppdage 发现 oppdage 说明 forklare 说明 forklare 科学 vitenskapelig 科学 vitenskapelig 实验 experiment 实验 experiment 目的 hensikt 目的 hensikt 目的 hensikt 目的 hensikt 某处 et sted 某处 et sted 某处 et sted 某处 et sted 天鹅 svane 天鹅 svane 天鹅 svane 天鹅 svane 湿 våt 湿 våt 湿 våt 湿 våt 贼 tyv 贼 tyv 贼 tyv 贼 tyv 法官 dømme 法官 dømme 法官 dømme 法官 dømme 可怜 medlidenhet 可怜 medlidenhet 可怜 medlidenhet 可怜 medlidenhet 新鲜 fersk 新鲜 fersk 新鲜 fersk 新鲜 fersk 继续 fortsette 继续 fortsette 继续 fortsette 继续 fortsette 突然 plutselig 突然 plutselig 突然 plutselig 突然 plutselig 目的 hensikt 目的 hensikt 某处 et sted 某处 et sted 天鹅 svane
天鹅 svane 湿 våt 湿 våt 贼 tyv 贼 tyv 法官 dømme 法官 dømme 可怜 medlidenhet 可怜 medlidenhet 新鲜 fersk 新鲜 fersk 继续 fortsette 继续 fortsette 突然 plutselig 突然 plutselig 呼吸 puste 呼吸 puste 呼吸 puste 呼吸 puste 劝告 rådgi 劝告 rådgi 劝告 rådgi 劝告 rådgi 明智的 klok 明智的 klok 明智的 klok 明智的 klok 硬币 mynt 硬币 mynt 硬币 mynt 硬币 mynt 同学 klassekamerat 同学 klassekamerat 同学 klassekamerat 同学 klassekamerat 先生 herr 先生 herr 先生 herr 先生 herr 袋鼠 kangaroo 袋鼠 kangaroo 袋鼠 kangaroo 袋鼠 kangaroo 已经 allerede 已经 allerede 已经 allerede 已经 allerede 首都 hovedstad 首都 hovedstad 首都 hovedstad 首都 hovedstad 屋顶 tak 屋顶 tak 屋顶 tak 屋顶 tak 呼吸 puste 呼吸 puste 劝告 rådgi 劝告 rådgi 明智的 klok 明智的 klok 硬币 mynt 硬币 mynt 同学 klassekamerat 同学 klassekamerat 先生 herr 先生 herr 袋鼠 kangaroo 袋鼠 kangaroo 已经 allerede 已经 allerede 首都 hovedstad 首都 hovedstad 屋顶 tak 屋顶 tak
Panlan. Grådig. Panlan. Grådig. Panlan. Grådig. Panlan. Grådig. Bjalti. Titel. Bjalti. Titel. Bjalti. Titel. Bjalti. Titel. Cengjing. Noensinne. Cengjing. Noensinne. Cengjing. Noensinne. Cengjing. Noensinne. Kaffedien. Kaffe. Kaffedien. Kaffe. Kaffedien. Kaffe. Kaffedien. Kaffe. Huaxue. Stå på ski. Huaxue. Stå på ski. Huaxue. Stå på ski. Huaxue. Stå på ski. Zoudao. Hyllerad. Zoudao. Hyllerad. Zoudao. Hyllerad. Zoudao. Hyllerad. Huiyuan. Medlem. Huiyuan. Medlem. Huiyuan. Medlem. Huiyuan. Medlem. Mianbaodian. Bakkeri. Mianbaodian. Bakkeri. Mianbaodian. Bakkeri. Mianbaodian. Bakkeri. Zhihui. Visdom. Zhihui. Visdom. Zhihui. Visdom. Zhihui. Visdom. Lengjing. Rolig. Lengjing. Rolig. Lengjing. Rolig. Lengjing. Rolig. Panlan. Grådig. Panlan. Grådig. Bjalti. Titel. Bjalti. Titel. Cengjing. Noensinne. Cengjing. Noensinne. Kaffedien. Kaffe. Kaffedien. Kaffe. Huaxue. Stå på ski. Huaxue. Stå på ski. Zoudao. Hyllerad. Zoudao. Hyllerad. Huiyuan. Medlem. Huiyuan. Medlem. Mianbaodian. Bakkeri. Mianbaodian. Bakkeri. Zhihui. Visdom. Zhihui. Visdom. Lengjing. Rolig. Lengjing. Rolig. Jinjang. Nervøs. Jinjang. Nervøs. Jinjang. Nervøs. Jinjang. Nervøs. Bi. Vegg. Bi. Vegg. Bi. Vegg. Bi. Vegg. Liang. Lys. Liang. Lys. Liang. Lys. Liang. Lys. 患者. Pasient. 患者. Pasient. 患者. Pasient.
患者 patient 似乎 synes 似乎 synes 似乎 synes 似乎 synes 监狱 fengsel 监狱 fengsel 监狱 fengsel 监狱 fengsel 帅 sats 帅 sats 帅 sats 帅 sats 交叉 kryss 交叉 kryss 交叉 kryss 交叉 kryss 事实 faktum 事实 faktum 事实 faktum 事实 faktum 欣赏 sette pris på 欣赏 sette pris på 欣赏 sette pris på 欣赏 sette pris på 紧张 nervøs 紧张 nervøs B vegg B vegg Liang lys Liang lys 患者 patient 患者 patient 似乎 synes 似乎 synes 监狱 fengsel 监狱 fengsel 帅 sats 帅 sats 交叉 kryss 交叉 kryss 事实 faktum 事实 faktum 欣赏 sette pris på 欣赏 sette pris på 压 an 压 an 压 an 压 an 枪 våpen 枪 våpen 枪 våpen 枪 våpen 旗 flagg 旗 flagg 旗 flagg 旗 flagg 一般 generell 一般 generell 一般 generell 一般 generell 意见 mening 意见 mening 意见 mening 意见 mening 很快 raskt 很快 raskt 很快 raskt 很快 raskt 当然 sikkert 当然 sikkert 当然 sikkert 当然 sikkert 孵化 look 孵化 look
孵化 Luk 孵化 Luk 市长 Borgermester 市长 Borgermester 市长 Borgermester 市长 Borgermester 钟 Klokke 钟 Klokke 钟 Klokke 钟 Klokke 鸭 Ann 鸭 Ann 枪 Våpen 枪 Våpen 旗 Flagg 旗 Flagg 一般 Generell 一般 Generell 意见 Mening 意见 Mening 很快 Raskt 很快 Raskt 当然 Sikkert 当然 Sikkert 孵化 Luk 孵化 Luk 市长 Borgermester 市长 Borgermester 钟 Klokke 钟 Klokke Gaga Kvokk Gaga Kvokk Gaga Kvokk Gaga Kvokk Ni ai Skjemme bort Ni ai Skjemme bort Ni ai Skjemme bort Ni ai Skjemme bort Yngde Vinde Yngde Vinde Yngde Vinde Yngde Vinde 窗帘 Gardin 窗帘 Gardin 窗帘 Gardin 窗帘 Gardin 足球 Football 足球 Football 足球 Football 足球 Football 位于 Å ligge 位于 Å ligge 位于 Å ligge 位于 Å ligge 小鸭 Annungen 小鸭 Annungen 小鸭 Annungen 小鸭 Annungen 头盔 Hjelm 头盔 Hjelm 头盔 Hjelm 头盔 Hjelm 保护 Beskytte 保护 Beskytte 保护 Beskytte 保护 Beskytte 墙纸 Bakgrunns 墙纸 Bakgrunns 墙纸 Bakgrunns 墙纸 Bakgrunns Gaga Kvokk Gaga Kvokk Ni ai Skjemme bort Ni ai Skjemme bort Yngde Vinde
赢得 vinde 窗帘 gardin 窗帘 gardin 足球 football 足球 football 位于 å ligge 位于 å ligge 小鸭Annungen. 小鸭 Annungen. 头盔 Hjelm. 头盔 Hjelm. 保护 Beskytte. 保护 Beskytte. 墙纸 Bakgrunns. 墙纸 Bakgrunns.